Hallo alle sammen, Sandra her, og det var nok siste gangen jeg sa det. Føles veldig, veldig merkelig, men jeg har da dessverre, eller gledelig, det spørs hvordan dere ser på det, men jeg har i alle fall bestemt meg for å slutte på Daily Vloggers TV. Det er veldig mange grunner til det, og jeg skal ikke nevne alle, men en av de er i alle fall at jeg absolutt ikke har tid. Det er en av grunnene også til at det er sånn webkamera og hashtag no makeup og hele pakken. Men ja, det er veldig trist, og jeg tror jeg kommer til å savne det. Men akkurat nå så er det noe jeg må gjøre. Jeg hadde ikke hatt tid til å lage videoer på en del uker nå uansett. Og så det må nok bare bli sånn. Jeg kommer fortsatt til å lage videoer på min kanal, ikke så veldig mye de neste ukene, men etter det så håper jeg på, i hvert fall, å fortsette noenlunde som normalt med å laste opp 1-2 ganger i uka på min kanal, altså på onsdager og noen søndager. Og så har jeg litt lyst til å prøve å holde litt sånn samme Daily Vloggers TV-ish tema noen ganger på min kanal, fordi det er noe av det jeg føler jeg kommer til å savne mest med Daily Vloggers TV, at ukene er liksom nok så krevende, at det tar litt mer av meg selv, og at det er noe kanskje jeg ikke er så komfortabel med, og det er noe jeg har likt veldig godt. Men utenom det, jeg må i hvert fall bare si tusen takk til alle dere som har sett på videoene mine her på kanalen. Jeg håper dere fortsetter å følge meg på min kanal når den tid kommer, og tusen takk for all støtten, og i hvert fall, ikke minst, tusen takk til alle de andre Daily Vloggers TV-jentene, både de som har vært og de som er nå. Jeg er veldig, veldig glad i dere, og jeg setter så stor pris på at jeg har fått lov til å være med på dette her. Men, ja, det var det. Det kommer forresten en ny person. Denne personen kommer senere i dag, eller i morgen. Dere ser det kanskje, ups, spoiler litt, eller røpe litt, eller hva det heter, at jeg ikke filmer denne samme dagen. Men ja, dette ble sånn no edits, så ja, det var vel egentlig det. Da snakkes vi dessverre ikke så veldig snart på denne kanalen, eller dessverre ikke igjen på denne kanalen, kanskje. Men ja, ha det bra!